Når vi skal beskrive punkter og linjer, plan og forskjellige figurer og legemer i rommet, så trenger vi et koordinatsystem med tre akser. Og da tegner vi gjerne x-aksen. Det kommer liksom mot oss og litt til venstre sånn. Og andre aksen, eller y-aksen, vi ser dette her litt grann ovenifra, slik at den skal da tegnes på vei litt grann nedover sånn. Og det er y-aksen. Og så har vi da z-aksen oppover på denne måten. Og ofte så ligger x, y, både x-akse og y-akse ligger horisontalt. Mens z-akse peker rett opp i lufta. Det er ikke alltid slik, men ofte så passer det veldig godt, og ofte så tenker vi på det på den måten at dette, både x- og y-aksen ligger liksom på bakken, eller på gulvet, eller på bordet foran oss, horisontalt, og så peker da denne z-aksen rett opp i lufta. Så har vi da 90 grader mellom alle akser. 90 grader mellom alle tre akser. Og det betyr at vi har da 90 grader mellom x- og y-akse på den måten. Og så har vi 90 grader mellom x- og z-akse på denne måten. Og vi har 90 grader mellom y- og z-aksen. Slik. Så mellom alle tre aksene så har vi altså 90 grader. Neste punkt det er at vi bruker alltid høyrehåndssystem. Og det betyr at hvis vi nå peker i x-aksens retning med høyre hånd og fingrene strukket, og hvis vi da bøyer fingrene 90 grader, så skal fingrene peke i y-aksens retning, slik at fingrene peker i y-aksens retning. Da skal tommelen peke oppover langs Z. Og vi bruker alltid sånne høyrehåndssystem. Vi kommer mer tilbake igjen til det i forbindelse med vektorprodukt senere i kapitlet. Vi har negativ del av disse aksene. Negativ del av aksene. Slik at vi har altså en negativ x-akse den veien, og vi har en negativ y-akse den veien, og vi har en negativ z-akse som går nedover sånn. Men fordi det har lett for å bli så fryktelig mye linjer, så bruker vi ofte å ikke tegne den negative delen av aksene. Og vi har et origo i midten her, og det betegner vi ofte som O. Så vi har altså et origo, og koordinatene til det punktet er selvfølgelig 0,0,0. Og vi har enheter på aksene.
slik at vi har som vanlig 1, 2, 3 og så videre utover sånn. 1, 2, 3 og så videre. 1, 2 og så videre sånn. Og så har vi da negative på motsatte deler. Så vi har enheter slik som vi er vant til fra to dimensjoner. Og så har vi enhetsvektorer. Jeg kan begynne også å skrive punktene videre her nå. Enhetsvektorer. Og jeg kan tegne de med rødt nå. Vi har en enhetsvektor som går i, ja, vi kan tenke oss går ifra origo, og så er lengde 1. Den kaller vi da for EX-vektor. Og så har vi en enhetsvektor som har lengde 1. Tegner den ofte fra origo og så ut hit. Og det er da EY-vektor. Og så har vi da en vektor som vi tegner fra origo og opp til 1 på Z-aksen. Og det er da EZ-vektor. Og disse enhetsvektorene, de har visse egenskaper. Vi kaller de altså for EX, EY og EZ. Og de har alle lengde 1. Alle har lengde 1. Det er liksom derfor ordet enhetsvektor da. Og det skriver vi slik at lengden av EX-vektor er lik lengden av EY-vektor, er lik lengden av EZ-vektor, er lik 1. Så alle har lengde 1. Og alle står 90 grader på hverandre. Alle 90 grader på hverandre. Og det skriver vi slik. EX-vektor står 90 grader på EY-vektor. Og så står EX-vektor 90 grader på EZ-vektor. Og EY-vektor står 90 grader normalt på EZ-vektor. Så det er da litt om disse enhetsvektorene langs X, Y og Z-akse. Så har vi neste punkt, og det er at et punkt angis med parentes. Parenteser. For eksempel et punkt P angis da med parentes, og så for eksempel 1, 2, 3, som er koordinatene til punktet. Så vi har da tre koordinater når det er et tredimensjonalt koordinatsystem, og vi angir det med runde parenteser når det er et punkt. Og hvis jeg nå skulle tegne dette punktet med koordinater 1, 2, 3, så vil vi tegne det noe sånt. Vi vil da gå 1 i x-retningen, og så går vi 2 i y-retningen. Da må jeg liksom passe på at vi hadde den parallell med den, og så den parallell med den. Og så skulle vi da, nå har vi gått 1 i x-retning, 2 i y-retning, og så må vi da gå 3 i z-retningen. Da kommer vi hit. Da skriver vi punktet P med koordinater 1, 2, 3. Slik. Så når vi skriver et punkt, så er det altså runde parenteser, slik som vi er vant til fra todimensjonale koordinatsystemer. Så det var da litt om et punkt. Og når det gjelder vektor, kan skrives med enhetsvektorer. Og
Da skal vi se på hvordan vi kan skrive denne vektoren som går ifra origo og ut til punkt P nå. Så her går det en vektor som starter i origo og går oppover til punkt P. Og origo, det skulle vi kalle for O. Så denne OP-vektor, det kan da skrives som 1 ganger EX-vektor, da har vi liksom spasert 1 langs X-aksen, pluss 2 ganger EY-vektor, og pluss 3 ganger EZ-vektor. Da har vi spasert 1, 2 og 3 langs X, Y og Z-aksen. Slik at vi har spasert 1 langs X-aksen, 1 ganger EX, pluss 2 ganger denne EY-en, og pluss 3 ganger denne EZ-en. Så det er da en måte å beskrive denne vektoren OP-vektor, den som går fra O til P. Dette er liksom ikke så veldig vanlig, men vi kan altså skrive vektorer som en kombinasjon av EX, EY og EZ. Men det er også mulig å skrive vektorene på en litt annen måte med vektorkoordinater. Så vektorer kan skrives med vektorkoordinater. Og da vil vi rett og slett bruke firkantparentes som vi lærte i R1, og så skrive tallene foran EX, EY og EZ. Så da vil vi skrive denne OP-vektor som firkantparentes 1,2,3, slik. Så det er den mer vanlige skrivemåten, så jeg skriver mest vanlig. Så denne siste skrivemåten er mer vanlig enn den som vi har over her sånn. Så har vi en spesiell vektor. Og det er nullvektoren. Og det er en vektor hvor alle koordinatene er null. Og det som er spesielt med den, det er at den har ikke noe retning. Så den har lengde lik 0, men ingen retning. Så det går ikke an å si at retningen til nullvektor er sånn og sånn. Så det er altså en litt spesiell vektor, denne nullvektoren. Så skal vi bare presisere, akkurat som i R1 og i to dimensjoner, vektor har lengde og retning, men ikke posisjon. Så en vektor er egentlig en uendelig samling av piler som har en bestemt lengde og retning. Men en vektor selv har altså ikke noe posisjon, ikke noe sted. Vi assosierer bare lengde og retning. Og det betyr at det vi hadde her oppe med denne OP-vektoren, altså OP-vektor, det er den vektoren som har den bestemte lengden og retningen, men vi kunne, og da må vi si at OP er bare en representant, den pila her er bare en representant for den vektoren. Det kunne like så godt vært en vektor som er like lang og har samme retning, og så hadde det begynt for eksempel her nede, eller her, eller helt andre steder. Så vi passer på at vektor har ikke posisjon. Og det siste punktet som jeg har på lista mi her, det er at tredimensjonale
koordinatsystem. Gir mindre enn todimensjonale. Det betyr altså at når vi tegner et tredimensjonalt koordinatsystem, så er det ikke alltid veldig enkelt å se hva som skjer her. Når det blir linjer og punkter og plan og så videre, det er ikke så lett å få oversikten. Så vi bruker kanskje det å tegne tredimensjonale koordinatsystem. Vi tegner det litt mindre, det er liksom ikke så viktig som i todimensjonale. Men vi prøver ofte å tegne for å få en viss oversikt, og det hjelper noen ganger å bruke digitale verktøy. Men det er liksom litt vanskeligere å få tegnet ordentlig i tre dimensjoner sammenlignet med to dimensjoner. Så selve tegningene her betyr kanskje litt mindre enn i todimensjonale som vi hadde i R1. Ja, da tror vi har gjort det viktigste når det gjelder koordinatsystem, vektorkoordinater i rommet. Vi lærte altså her nede at vi kan skrive vektorer ved hjelp av enhetsvektorer eller ved hjelp av vektorkoordinater. Og det er dette som altså er det vanlige. Og vi skal etter hvert da lære forskjellige operasjoner med vektorer. Med å legge sammen vektorer og gange de med hverandre, og så videre, og så videre. Men det tar vi da i neste video.